Øko, vi ser på prøvestarten her, og så kaller vi opp, for vi er jo, vi må jo jobbe litt med lørdagsprogrammet allerede nå, ikke sant, Anders? Det må vi. Det må vi. Og lørdag, da er det ikke bare én Vester 5 fra Solvalla, men rosinen i pølsa, den kommer jo på Jarlsberg selvfølgelig, Lars Råum, og der er du. Og der er du jagget i bildet også. Hei, er det bra? Og lyd på Lars, da. Litt å klage for, ja. Nå hører vi deg også. Du har ikke så mye å klage på, er det vi sier? Nei, jeg sier meg er det bra, men jeg har veldig lite å klage over. Ja, veldig bra. Godt å høre. Vi begynner på det, for det er ikke så lenge til løpet jeg går, skjønner du, om vi vet, kjenner deg, så kan du si noen ord om hestene dine. Kendrick BR, ser alt bra ut etter monterløpet? Han har trent så normalt, og alt ser veldig bra ut. Hva tenker du? Hesten er naturlig starter oss. Du har spor 2, det er sprint. Taktikk. Ja, jeg er jo naturlig startraske også, så jeg har jo lyst til å være med på start, ja. Ja. Men jeg ser, det er jo flere startraske der, så vi får se litt hva som skjer, men det er klart, kommer jeg litt lett til tett, så har jeg lyst til å kjøre der, ja. Ja, hva tenker du på en sprint? Hvem er det som på en måte, hvor hardt skal du trykke, og hvem skal komme deg for at du eventuelt skal slippe, eller er det nesten å sitte foran for en, ja, det er sjelden for en værpris, men mye i hvert fall, høy pris? Ja, nei, jeg har i utgangspunktet ikke lyst til å slippe til så mange. Jeg tror vel egentlig at det er Allegrito som er den verste imot, og jeg vant så enkelt sist, synes jeg, at jeg synes det er rart om de ikke vil la meg sitte foran. Nei. Så du anser at Kendrick BR har en solid vinnemulighet i V75-2 på lørdag? Nå sier jo Vålern at han skal være først i mål uansett, men da får jeg si det jo da. Ja, du har i hvert fall ikke tatt på forhånd, for å si det sånn. Og du får jo da... Nei, jeg kan ikke reise dit. Jeg kan ikke reise dit med lua i henne, synes jeg. Nå det er sprint og fint spor og en hest som er i bra form og som ikke har gjort et dårlig løp for oss enda. Nei. Har du noe å spørre om, Anders? Nei, jeg er veldig fornøyd med svaret. Ja. Offensiv satsing med en hest som er spilt på 4% akkurat nå, kommer sikkert til å bli spilt opp en del, for han står såpass fint til Kendrick BR, og som Lars sier, vant lett over full distanse nessis, og har et kjempefint løp foran seg. Mm. En vi ikke fikk sett noe særlig av sist, etter å ha vært borte en stund, det var Gomnesfaks. Det ble over tidlig. Hva skjedde der på Klostersjøven? Ja, det var ikke mye å rope hurra for. Nei, jeg har vel hatt litt følelsen for at jeg kunne kjøre med litt slakkere sjekk på enn jeg har gjort før, og så synes jeg varmen så fryktelig fint at jeg dro ikke opp noe mer enn jeg måtte, altså, men han kaster seg litt akkurat når bil slapper, og da, ja, nei, jeg vet ikke. Han har ikke vist meg noe som det siste året, egentlig, som tilsier at han skal ha noe med seieren å gjøre. Ok. Du ligger så lavt her, altså? Nei, men altså, traveren fra start og den løser sånn som den skal, så er den jo, da pleier den å være bra, men samtidig jeg ser ikke helt hvem jeg skal slippe til å være, eller? Nei. Nei, for du, hvis hesten går i trav, så regner du med at du sitter foran. Ja, mest sannsynlig så gjør jeg sikkert det. Jeg vet hvordan det er når du får litt temperatur under hjelmen, så er det vanskelig å slippe. Du pleier å være lugn og fin, du. Ja. Nei, men nei da. Men jeg har nok mer tro på Kendrick BR enn jeg har på Gomnesfak. For Gomnesfak synes jeg bare har vært, den synes jeg har vært dritt dårlig et år nå. Ja, men du sa jo, jeg husker jo det på Klosskogen, du sa jo at hesten aldri hadde varmet så bra som du gjorde da. Ja, og det mener jeg også. Jeg har aldri kjent den til å finne varming noen gang. Jeg begynte jo å få litt trua på det, men nei, han må jo vise de løp først da. Ja, men Kendrick BR, den har vist det siste, og den har du tru på. Nå går starten på Forus, skjønner du? Så vi nesten må bare si god aften, lykke Lars. Lykke til på Forus. Jo, takk skal du ha. Lykke til på Jarlsberg på lørdag. Takk for at du stilte opp. Greit, takk for deg. Ha det. Da er det V5-4.